dag så blir det å kjøre litt grann heis på Taral. Heis, du? Ja, du har ikke heisskrekk. Nei, jeg har ikke det. Så dette kommer til å gå fint. Du skal bare ha denne her i baklomma. Og når jeg sier fra, så må du trykke på denne knappen her. Ja, hva skjer da, du? Du får prøve. Se hva som skjer. Det er en prompmaskin. På prompmaskin? Finns det også? Nå fikk en heisskrekk. Ja, visst fanker den. Der kommer den. Kan du høre meg? Ja, da. Jeg hører. Jeg synes du ser litt oppblåst ut, ja. Bra, se her. Opp eller ned? Ja. Det kommer barnevogn. Dette blir moro. Trykk. Trykk nå. Ja. Trykk. Jeg har jo trykket. Ikke på den knappen, da. Trykk nå. Oi, sa. Unnskyld. Ja, en gang til. Nå. Jeg har ikke kontroll på de lydene. Beklager. Her kommer orkanen Taral. 3, 2, 1, og trykk. Og de ler av han er den gamle skittende mannen. Dette er det verste. Nei, det er storm. Jeg har vært med på. Nei, nå får jeg deg storm i vannglas. Storm i vannglas, sa du. Ja. Det er verre enn det. Fjerde glassheis. Heia. Nedover. Taral, dette kan bli siste turen, om du gjør sånn som jeg sier. Nå begynner du med å spørre om du vet hvor toaletten er. Dere vet ikke hvor toaletten er her. Er det nede, ja? Ja, men det var jo... Også til høyre. Akkurat, ja. Varsko her, og trøkk! Ja, en etasje til. Nei, du må jo ut nå. Må jeg ut nå, ja? Ja. Så sier du at det haster. Ja. Jeg tror vi må forte oss. Oi, oi, oi. Beklager. Jeg har ikke... Det er ikke jeg som lager de lydene. Inne her, ja. Ingen tid å miste.